Kjetil Iversen, formann for denne nye teatergruppen. Dette er vel det vi kaller oppsøkende teater, det dere driver med? Ja, hvis jeg vil si at det oppsøkende, det er jo mer intimt teater dette her enn oppsøkende teater. Det er mer påtrengende teater. Men ikke takk det, hvis. Ikke misforstå meg rett på det, for det er høyest sitt feslige ord, påtrengende. Men det er ikke det som er meningen. Meningen, det er bare å komme inn i heiandre folk og spille stykke og synge spille inni hos folk privat. God morgen, det er fra Klanggruppa. Jeg skal synge og spille for dykk. Synge og spille for dykk. Synge og spille for dykk. Hvordan er folks reaksjoner på dette? Folk reagerer veldig ordentlig på det. Det har bare vært bra reaksjoner. Og vi har ikke fått noe. Hvilke type temaer har dere tar opp? Vi tar opp sosiale temaer som da har med byungdommene og drabant-temaer, slik som Oklahoma for eksempel. Det er en operetta som jeg har oversatt til, det, til vårt formål i heimannet. Å, for en strålande morgon, å, for en strålande dag. Jeg har en lykkelig kjønnesle, lykke og jeg går i lag. Lykke og jeg går i lag. Men går det ikke an å samle disse i en teatersal i stedet på en mer vanlig måte? Nå har vi fått, fjor fikk vi et nytt kulturhus. Ståle Kviftes kulturstove, som jeg kalte det, det var et svært betonghus, og det er alt for stort for oss, og det ligger så avsist til, så kommer ikke noen tilskårer i det hele tatt. Så det er ikke først og fremst disse temaene dere tar opp, tror du da? Men da nei, jeg tror ikke det, for når vi kommer til heimene, så er det så interessant at det. Og spjord i deg susa, og pilene svirra! Men så er det sagt, at den beste kar, Thor Foreson, Merke Hans Olav var, og denne Thor Merkesmannen, hånda med minnast, så lenge det er Norge Merkesmann finnast. Mannen kan stupa, men Merke, det må, i Norges jord, som på stikkelsen så. Og det er det store, og det er det glupa, at Merke, det er stend om bærarens stupa. Hvor mange folk er det stort sett som er med i disse oppsetningene? Vi kan ha opp til 37 folk. Du vet, med. Dette må jo ta stor plass i ja. Hjemme hos folk. Det er det, men det er ikke alltid vi har så mange med oss. Det greier seg som regel med 4-5 stykker. Det greier seg som regel med 4-5 til å spille av Peer Gynt, for eksempel. Mm. Klemte hornene mot liggen, klemte meg som en tang, dermed satt han på sprang! Bent fremover jemningengen! Har du sett den jemningengen noen gang? Det er alle min lang, brått bort etter, skrev og lir, har du styr på alle sider, ufabrer. Hvis Batsarbel mist mest på det gruppespill som jeg har laget selv, vi har, men også tradisjonelle spill, som for eksempel Brann til dømes. Dette er et veldig langt stykke da. Ja, om folk har god tid på kveldene, så trekker vi hele skiten vi. Hva kom det av til latter? Jo, at den dunkle følte splid mellom tingen som den er, og tingen som den skulle være, imellom det! Det måtte bære å finne byrden av oss her! Nei, han skapte sin et dypet syke. Har du lagt nå all din tid til dette? All min tid, all min stund. Mm. Og dette ser du virkelig en fremtid i? Nei. Og beste lerka, ho hevde så, at finn ho ei snodrive fri for snø, så driv ho i med sin gladeste sång, så syt ho for vår med en eneste gång, og hei, og fri.